Nytt år, nye muligheter, utgått på data tilbake, min gode venn Karl-Oskar Fjørtoft, velkommen og godt nytt år til deg. Takk skal du ha, Lasse. Ronny Stokke, vår gjest I dag, kjekt å se deg, godt nytt år til deg også. Godt nytt år. Ja, veldig kjekt at du hadde lyst til å stille opp I podcasten vår. Det skulle bare mangle, veldig kjekt å få være her. Ja. Karl-Oskar, bare først deg, du har jo fått en ny jobb, så dere jobber jo. Nå jeg kommet litt, hele tiden nå jeg kommet nærmere Anne Ronny, da. Så jeg jobber liksom I fløya bortom. Jeg har fått min ny jobb som assistenttrener I et team som jeg føler spennende og utfordrende på AFK Fortuna sitt, ja, det må være kvinnelag da. AFK Fortuna jo et damelag som tar litt ekstra sats I år, og så, eller det noen har gjort I fjor med, men målsetningen da å gjøre det enda bedre enn I fjor. Ja. Det jo toppfotball dere jobber med begge to, og det litt sånn, du følger jo etter, Ronny. Ja. Fordi du har jo vært styreleder I Herd, og du har jobbet her. Ja, men da var jo liksom, jeg fikk en telefon fra noen, kan du trene, eller vil du være sportslig leder fra För hade och då det var ju I 2020 tror jag. Ja, det stämmer väl det. Ja, coronaåret. Ja. Ja, jag tror det stämmer det. Så Ejan Ronny har haft många såna möten sammans med resten av styret där vi slått hårda ihop och tänkt ganska artiga tankar. Ja, vi har det. Stora tankar. Vi har varit mycket eniga och vi har varit lite oeniga och Det bare litt nysgjerrig. Du jo administrerende direktør I AFK. Du sjef hans nå, eller det noe? Eller jobber du kun med herrene? AFK og AFK Fortuna foreløpig to forskjellige klubber. Det ingen fusjon som har skjedd mellom de to. Nei. Så det to separate enheter. Ja. Så det bare på samme sted og samme drakter? Samme sted og samme drakter, ja. Ja, men dere kommer til å se mye til hverandre, vil jeg tro. Ja, Ronny har allerede på besøk oppe på fløyet der, så veldig koselig. Så vi kommer sikkert til å se litt mer enn før, da. Ja. Men nok om deg, det ikke deg vi skal prate om. Hala. Ronny, du administrerende direktør I AFK, som sagt. Du har vært styreleder I Herd. Du har jobbet litt forskjellige steder I byen her. Mange kjenner deg kanskje fra Momentum-tida, hvor du var daglig leder. Og det også var jo en kjempesuksess for byen. Ja, det må vi vel kunne skryte på oss og si. Du skal ikke ete hele æren for Momentums reise, det skal ikke gjøre. Men jeg var jo der I ganske lang periode, det ble jo 10 år da. Og det litt sånn rart når jeg tenker over det, at det var så lang tid. Det var 10 år som gikk fort. Men det var en veldig lærerik, fin reise, der man... Vi var jo ikke på en god plass I starten der. Det har jo hatt en utvikling det firmaet også. Det har vært veldig tøffe år, og man måtte ha bygd liksom stein på stein, og det har vært risiko involvert, det har vært utfordrende økonomi og så videre, og så har man blitt det man I dag da, I Momentum, som en stor, kanskje Norges største private kulturaktør, tror jeg det endte om som nå da. Ja, så har det liksom blitt sånn, Ålesund har jo blitt måtte, en stor festivalby, konsertby, kanskje litt på grunn av det? Ja, her var jo veldig lite, det var det som var greia, var nesten ingenting. Husker når jeg vokste opp her på ungdom på 90-tallet, så var jo det, skulle vi på konsert, vi måtte kanskje dra inn til Ørsta og Volda for å få med oss noe. Og det jo litt, sånn skal ikke det være. Nei. I en by på Ålesund sin størrelse. Så det lå jo veldig sånn up for grabs, dette her da. Mm. Så begynte jo reisen da med sommerfesten, og da så jo du hvor... Sommerfesten på Giske, ja. Hvor latent dette her behovet for mer kulturelt innhold I byen var da. Mm. Når det på 2 år plutselig så kom det 20 000 mennesker der. Mm. Og det var jo... Det sa jo litt om at her det et marked. Og da var det egentlig bare å gå den veien. Men hvordan var det å få disse der nå? For dere fikk inn disse store med en gang, eller dere måtte jobbe for de store artisterne, eller? Ja. Det var noe som kom gradvis. Ja, det går liksom, jeg tror det har gått veldig mye sånn ry og rykte om hvordan man fikk disse artisterne, at de bare kom hit på grunn av fjord og fjell og alt dette her, men det jo ikke riktig. Det handler jo om, selvfølgelig om penger og så videre, og honorar og Så, men etter hvert, når vi begynte å bygge opp Jugendfest, da, som startet på St. Olavs plass den gangen, det var vel I 2008, var første året, så begynte jo man å by på litt større artister. Da begynte det å bli litt mer penger involvert. Men da måtte vi også begynne å selge dyrere billetter og så videre. Da. Så den reisen der var veldig, veldig fin. Så jeg startet jo I 2012,
og gikk da inn som akkurat i overgangen når Jürgen Fest flyttet til Color Line Stadion. Mm. Så det var jo på en måte, det var en stor satsning. Mm. Tredagers festival der. Mm. Mange av verdens største stjerner. Da, det var med, da var nervene i høyspann. Ja, gikk OK. Ja, det, altså, det har jo vært en suksess, men hvordan er det å få, altså, som du sier, verdensstjerne på besøk? Hva slags hensyn må man ta? Altså, hvor god research må man gjøre forkant, og hvor godt forberedt må man være? Eller er det litt sånn myt at det... Det forberedt, er det, for... det handler jo vel i bunn og grunn om penger, mm. som vi andre her i livet og verden. Det er et honorar som må på plass, man må bli enig. Så når man byr på den type artister, så skjer det gjennom store byrå. Og de setter jo på en måte en plan for det band eller den artisten. Ja, der. Ja. Så byr du da, så byr du mot en festival i Barcelona eller London, eller at det er i Ålesund, at det er noen fine fjell, det driter deg fint i, for å si det rett ut. Da må du være med. Ja. Og så er jo Ålesund ikke alltid helt i, hva skal jeg si, hvis du ser på turnéenplanen da, så er det ofte en liten avstikker mot å stikke til Ålesund, da. Vi er ikke helt en metropol, så men man får det til. Det går ikke så mye direkte for de heller til Ålesund fra de største stedene. Det gjør det heller ikke. Det gjør det heller ikke. Hva forhold hadde du til OFK på den tiden? Forhold til OFK har jo alltid vært veldig, veldig sterkt. Jeg var med, jeg husker jo, jeg skal ikke skryte på meg at jeg har vært på Kråmøra i alle år, som veldig mange sier. Skulle tro det var veldig mange tusen på Kråmøra både på 80- og 90-tallet. Men når det liksom, når man begynte å slåss i toppen av første divisjonen en gang, så ble jeg veldig, veldig engasjert. Mm. Og jeg var jo på Kråmøra på den opprykkskampen. Og i kjølvannet det så var jeg med på start faktisk Stormen Bergen. Oi, ja. Såpass, ja. Herlig. Så der var vi en 3-4 stykker som gikk sammen, men da alle skulle jo på AFK-kamp, alle hadde jo oransje og blå klær, og alle vi som var studenter i Bergen på den tiden, vi gikk jo med AFK-skjerfe på skolen, vi var så stolt. Mm. Ja. Så da var det, så arrangerte vi litt borteturer, og hadde fant en sånn pub, en samlingsplass der vi kunne se kamper, og ja. Så dro vi da til Haugesund, husker jeg, og Sogndal, og Sandefjord, og ja. Såpass? Ja da. Så du var en ekte, ekte som supporter? Ja, det er det. Så for å kjøre deg opp og ned. Ja, det er nydelig. Altså. Det var ikke jeg som kjørte da. Nei da, det. Men, kom med Karl-Oskar Lomeli, gjerne. Hvis du kan satt og ropte det. Ja, det er sånn det skal være. Men det er liksom, du prater om det med å gå i oransje, jeg husker det veldig godt når jeg kom til byen her, at det var veldig sånn spesielt miljø, altså alle gikk jo oransje, om du var på barnehagen, skolen eller på jobb, rett og slett. Det var rett og slett det merket var det. Ja, oransje syns jo godt, men du la merke til at det var veldig mange som gikk med det. Så det var jo meget spesielt på den tiden. Ja. Kan du sammenligne Momentum med AFK på noen vis? Det spørsmålet husker jeg fikk veldig mye i starten når jeg fikk jobben i AFK. Og da tror jeg svarte at jeg kunne det. Mm. Men nå har jeg vært her snart i 2 år. Mm. Det er vel ikke, det er jo på fleste områder, det er vel ikke helt sammenlignbart. Det er jo ikke, fotball er noe helt eget. Det er jo, vi lever jo av resultat, enkelt og greit. Men det som du nevnte i stad, det som jeg kanskje har likt, er at fotballspillere også er litt ute etter pengesekken, det eller? Pengeproblematikken og pengesekken, den er der. Men den er vel kanskje de fleste bedrifter også, på ulike måter. Det gjelder vel alt. Neida, men jeg tror det er, noen områder kan du sikkert sammenligne på, andre synes det er litt vanskeligere. Ja. Mm. Men det er jo litt den der, jeg tenkte, altså den kulturbiten, du trenger noe som skjer i byen, og du trenger jo også et fotballag. Ja. Kjenner på den litt. Jeg kjenner på den. Kjenner veldig på det, skal jeg si, ansvaret for en by som på Ålesund sin størrelse, den bør ha det kulturtilbudet, men vi bør og skal også ha en toppklubb. Mm. Det er veldig samlende. Det handler om identiteten vår. Det handler om, jeg tror det er viktig at folk, at vi som Ålesundere og Sunnmøringer opplever store ting i lag. Mm. Hvis vi ser tilbake på cupfinalene i 2009 og 11, så ser du hva det betydde da. Mm. Sånn, den møteplassen i Oslo, den bildet fra speakersuppa og alt dette her, det er med på å definere oss, tror jeg. En lidenskap. Mm. Og en stolthet, og de oransje fargene og alt det her, som er en veldig tydelig identitet. Mm. Så det er jo dit vi må tilbake. Mm. Sant? Men det må bygges opp og skje på en litt annen måte nå enn det kanskje
ble gjort i 2004, 2005 og 2006, for da var man... Da var vi happy uansett, på en måte. Ja, det er liksom vi har diskutert tidligere i denne podcasten, altså, hva man forventer av ambisjonen. Altså, når jeg og Karl Oskar, så var jo alle kjempefornøyd hvis vi holdt oss, på en måte. Ja. Mens nå, liksom, etter noen gode sesonger og cupfinaler, så blir lista lagt enda høyere. Ja, ja, ja. Så er det jo en dårlig sesong hvis du akkurat holder deg, på en måte. Så ja. Det er jo litt hva forventningen man har. Det er litt naturlig i forhold til de prestasjonene som vør da siden opprykket i La oss hjelpe meg, 2001. Da var det 2002 de rykket på første gang. Ja. Noe sånt? 2002. Ja, første sesong i 2003. Ja, ja. Så de utfordringene vil jo ligge der, og til bedre du gjør det, til mer vil jo da publikum ha, og det går jo også, da begynner du å diskutere fotballen som blir spilt, og så videre. Hvor mye blander Ronny seg inn i det sportslige? Sånn i arbeidshverdagen sin? Ganske mye. Mer og mer. Mm. Det ble fort veldig mer og mer, for å si sånn. Man må jo, det er jo en stilling og en jobb som du må bli litt varm i trøya da. Det er et ganske stort bilde å få oversikt over det å gå inn i en såpass stor klubb. Det merker jeg. Men det går kjapt. Går noen måneder, så er man i gang da. Mm. Så man sitter jo ikke blandet inn i startelveren og hvordan man trener, eller helt konkret på hvilke spillere man ønsker inn og ut, og så videre. Det presenterer jo sport selv. Mm. Men det handler om den store retningen her, da. Hva er det vi gjør? Hvorfor gjør vi det? Hvis vi tar en avgjørelse, er det nå i samme retning som vi nå er enige om vi skal gå i og stå i? Vi har gjort et visst skifte nå, sant? Vi ganske store grep for en fotballklubb inn mot 24-sesongen, og angriper jo det her litt annerledes enn vi har gjort på mange år, så det blir jo veldig spennende, og her er jo jeg selvfølgelig tungt inne og er med i de prosessene. Altså, du har jobbet i litt forskjellige firmaer, du har vært i Sunnmørsposten og litt forskjellige, men altså, i en type stilling som du er nå, hvor altså, fotballen, det skjer jo ting fort, og folk må ut dørene og så videre, hvor preget blir du av for eksempel en trenersparking, en ansatt som må gå som en øverste leder i en klubb? Det kan ikke gå hardt inn. Det kan ikke det gjør. Det er selvfølgelig, du får jo en personlig relasjon, altså et vennskap eller et eller annet sånt da, til ulike folk, også trenere, hvor man jobber noe i lag, man går noe i lag i samme gangene og spiser lunsj og alt dette her da. Men fotballen krever jo at, som sagt, det krever resultat, det krever fremdrift, det krever utvikling, og da jeg tror det er vel litt sånn at de fleste i fotballen vet hva det går til. Ja, når ja. De er i hvert fall trenere og det er rundt det sportslige, så vet du på en måte at det er veldig ekskluderende, toppidretten, og på en måte, klart det må jo være litt, altså du kjenner vel litt på det. Selvfølgelig kjenner man litt på det. Det er jo ikke noe kjekt, og det kan være veldig brutalt, og det kan skje fra en dag til en annen, eller i løpet av en morgen, ikke sant, så smeller det. Sånn som skjedde nå i 2023, og det er liksom det er 4-5 timer på morgenen der ekstremt mye skjer, og det er ganske crazy å komme på jobb. Men sånn er fotball. Sant? Det må du stå i. Vi hadde jo Nordmark inne her før nyttår, og han fortalte jo at han skrev jo en ny kontrakt med AFK, og han fikk jo sparken før han hadde trent laget. Ja. Ja, det var en kort prosess. Så det er riktig fort. Ja. Men jeg tror det er som man Karl Oskar sier, jeg tror det er når du tar en sånn jobb, og du har en sånn jobb, så tror du må bare, det er en bryter, du må bare sette på et visst stille. Du må være forberedt, sånn er det, og det, ja, sånn blir det. For du har jo familie og barn. Ja. Du er bosatt her i Olsen. Preger jobben deg sånn at du, altså, hvordan føler de hjemme at du takler det? Denne jobben kontra andre. Ja. Nei, det er jo mye mer, det er klart det. Og det merker jeg med meg selv, det er jo at hodet går jo, altså så lenge i båken, så er jo det, er jo veldig, og tar AFK en veldig stor plass da, og det må de gjøre, det skal de gjøre. Det er en livsstil. Du må gå all in. Så enkelt er det. Sant? Og prøve å få til smartest mulig løsninger med de midlene man har. Det er jo det som er liksom kunsten i toppfotball nå. Skulle jeg alltid hatt mer midler eller mer penger, Men det betyr ikke at du ikke kan få til noe. Du må få det til på de premissene vi har. Så da går kverna veldig mye.
Jeg husker hva sånn jeg hadde når jeg hadde litt mindre unger da, noen av de store. Men i starten av min trener igjen, plutselig så lå Lego-klossene i 4-3-3, eller? Helt sånn! Og jeg kjørte på rett lys, og jeg rett igjen, og da tanken er helt annen plass. Så altså, det er jo litt altoppslukende, Lasse, dine fotball. Det er det. Og det er liksom fordi jeg også... Det er jo noe man har drivet med siden man var en liten tass, og så plutselig så er det jobben din, og så er det, ønsker du å få resultater, og ønsker du å få det til. Det er ganske små mine barna, så jeg tror i starten så tror jeg ikke de helt forstod hva jobb jeg hadde tatt. Nei. Men etter hvert så ser jeg at de skjønner forskjellen på noe hvis vi har tapt, eller hvis vi har vunnet, i hvert fall jeg kommer hjem da på søndagskvelden, så er det litt mer, jeg er veldig snille da, når det, vi har tapt. Nei. Ja, så jeg tenker sånn, du sitter jo i en utsatt posisjon, en lederposisjon i en klubb som, ja, har gjort det litt skralt, og det kommer jo ofte litt i pressen, Ronny gjør ikke en god nok jobb, det må kvitte seg med han, og så videre, og det er jo noe kanskje familie også får med seg da. Det gjør det, ja. Så, men igjen, dette er vi tilbake på det med å være forberedt på sånne ting da, at ting kan skje, og det er klart når du har en nedrykkssesong som vi hadde nå, så det er det meningen der ute, det er engasjement. Det er kjempestort, det er veldig mange som fyrer løs, og internett har jo blitt en, med sosiale medier, en plass der det er lov å si absolutt alt det bare kjører på, det må du på en måte bare leve med da. Så, ja. Hva slags ambisjoner har du i jobben videre? Har du noen tanker om noe du har lyst til å få til i AFK? Ja, vi skal få til AFK rett og slett. Vi skal spille på det øverste nivå i norsk fotball, og vi skal oppover på den tabellen og ta og utvikle oss og ta steg oppover i eliteserien. Nå skal vi først tilbake dit, og så skal vi ta den jobben. Det har vi alle muligheter til å gjøre, og alle forutsetninger for å skulle klare. Men jeg tror det jeg er opptatt av, det er at hvis du har ambisjoner for et lag, så må du også ha ambisjoner for klubben. Fordi at laget ligger som oftest i toppfotballen, så ligger det i nærheten av klubbens potensial, eller størrelse, eller ve og vel, eller faste kostnader, eller hva det skulle være da. Ligger klubben der, så ligger ofte laget slik som dette her. Sant? Bodø/Glimt ligger der oppe, laget ligger der oppe. Kan få en førsteplass, mest sannsynlig, sant? Men kan også få en tredje, fjerde. Men vil kanskje ikke rykke ned, sant? Til det klubben for stor igjen. Så skal vi få til det her nå, så må vi nå parallelt flytte ting da. Ja, vil det si at dere må jobbe parallelt med administrasjonen? Med tilrettelegging, eller handler det om sporten, sånn som du sier? Det handler om alt. Det handler om at vi har all den altså, riktig kompetanse, og all den kompetansen vi trenger, og spesielt nå når vi går i en sånn utviklingsorientert retning, så er jo kravet til kompetanse at du har de riktige folkene som virkelig vil dette her, de må være med på det. I tillegg så må jo vi klare å bygge verdi rundt det vi gjør. Altså at for eksempel spillersalg da, er jo en del av forretningsmodellen i toppfotballen. Vi kan ikke bare bruke penger, vi må også få inn penger, sant? Og vi må få inn mer penger enn de vanlige pilarene som sponsorinntekt og publikumsinntekt og så videre. De er solide i Ålesund, publikum litt på vei ned riktig nok, men vi trenger jo mer for å flytte oss oppover og henge med helt der oppe. Sant? Så da må jo vi, da er jo egentlig svar utvikling. At vi utvikler hver enkelt fotballspillere og utvikler laget og går oppover, da øker du verdi, og da kan vi klare å flytte klubben. Og da må vi ha også en plan klar for hva vi gjør når vi tar nye steg da. Nå ble det veldig mye vi og klubben og sånn. Ja. Det jeg spurte om var hva slags ambisjoner har du? For deg selv, altså, har du noen sånne mål som dette skal jeg få til, altså, som ingen andre får til? Det store, hva skal jeg si, drømmen og målet mitt, det er jo at vi skal spille i Europa. Ja. Og nå er det vi igjen da, men det hadde vært fantastisk å ført, og vært med i hvert fall at du bidrar til at klubben får spille i Europa. Det hadde vært en veldig stor dag for meg, det jeg kjenner. Ellers er det jo, som sagt, det er alt oppslukende, det er veldig mange fagfelt du opererer, det er veldig mye sport selvfølgelig, det tar sikkert 70-80% av hverdagen, men det er også marked, og det er media, og det er sponsor, og det er ledelse. Og, så du, men jeg skjønte det er rett når du har et ønske om at byen skal bli oransje igjen. Ja, det har jeg. Og det skal vi få. Ja, føler du den ikke er det nå? Absolutt ikke. For når du ser på engasjementet og trykket, så ligger det, jeg tror ikke du skal måle alt på publikumstallet utover høsten når det gikk mot nedrykt, og etter hvert at vi hadde rykt ned. Det ligger så latent. Du ser hvor fort det antennes da.
Se bare på 16. mai-kampen i 2023. Vi solgte jo nesten 10 000 billetter. På det tidspunktet så hadde vi 0 poeng. Vi har ikke skårt mål. Det er en ganske alvorlig situasjon. Så du er en toppklubb. Så potensialet er der? Potensialet er der. 10 000 likevel kjøpe billetter. Vi skal prate litt mer sport i et senere program, men din egen fotballkarriere, kan vi prate om den? Det blir en veldig kort seanse. Kjempekort. Ja. Jeg spilte i Spjelkavik. Ja. Ja. Frem til på slutten av ungdomsskolen. Ja. Da sluttet jeg, for jeg var ikke så veldig god. Nei. Og du synes ikke det var så veldig gøy, eller? Jo, da, det var gøy. Men det var vel andre interesser, tror jeg, som tok over for min del. Som fikk du oppleve Norway Cup, eller Dana Cup? Det var Dana Cup. Det var på Dana Cup. Dana Cup. Ja. Ja. Aldri på Norway Cup, det sånn. Så det får jeg oppleve gjennom egne barn, da, forhåpentligvis. Ja, det var det. Men etter det så ble du en hardcore supporter, i hvert fall. Og nå har du fått toppjobben i OFK, så... Ja. Tusen takk for at du delte dette med oss. Så satser vi på at det blir mange gode kamper for FK fremover. Vi gleder oss til sesongen. Takk. Utgått på dato, takk for i dag.